klassisk man mot man. Vent litt. Jeg har børst. Lagret på fat i over 10 år. Vi liker å drikke, og vi liker å kjempe. Sånn har det vært i flere hundre år, og sånn kommer det sikkert å bli minst 134 år til. Her konseptet. Menneske dyrker konflikt. Vi vil bekjempe hverandre. Du vet, som vi pleier å si, denne byen ikke stor nok for oss begge. Når solen står høyest på himlen, så kommer han ridende, den fremmede, den ensomme rytter, mann uten navn, eller hva han heter, for å ta det endelige oppgjøret med sin bitre motstander. Den langsinn. Det her vi alltid ender opp. I en bestrebelse på hevet opp til kunst og vitenskap. Ritual. Duellen. Duellen. Revolverne klare ved High Noon. Duellen. Den siste test på mot og karakterstyrke. Blir man først utfordret, har man ikke noe valg.